Kjære landsmøte, kjære partivenner. Tall fra Statistisk sentralbyrå viser at vi har et skrikende behov for faglært arbeidskraft og yrkesfaglig utdanning i Norge. Etterspørselen er langt større enn tilbudet, og det er særlig innenfor byggebransjen, elektrobransjen og industriell produksjon behovet er stort. Kompetansebarometer 2015 viser at 60% av NHOs bedrifter har behov for yrkesfaglig kompetanse på videregående skolenivå. Hva gjør vi med det? Hva gjør vi for å få opp statusen, interessen og popularitetsfaktoren på yrkesfag? Vi må selvsagt ha fylkeskommunene til å satse på yrkesfaglige studieprogrammer. Og så må vi ha et modig næringsliv som tør å satse på lærlinger. Men kjære landsmøte, først og fremst så må vi ha modige kommuner og fylkeskommuner og stat som tør å satse på seriøse leverandører og bedrifter ved at det stilles tøffe krav og tydelige krav til bedriftene man benytter seg av i ulike anbud og tilbud. Kommunene må tørre å brette opp ermene mye mer enn i dag, og være rakrygga og tydelige, være anstendige og moralske, og sette ut i praksis det vi vedtar alle sammen i flotte vedtak og programerklæringer. Som tør å stille krav om faste ansettelser, om lærlinger, om fagbrev, om at det ikke skal være mer enn to ledd i kontraktskjeden, om landsomfattende tariffavtale for alle leverandører og underleverandører. Bare for å nevne noe. Hvis ikke, så blir jo ikke disse arbeidsplassene attraktive for ungdommen våre. Og det blir heller ikke et bra sted å jobbe. I Skien så kaller vi vår satsing med å favorisere seriøse bedrifter og nedprioritere de useriøse for Skiensmodellen. 14 punkter som alle må tilfredsstille for å være med i våre anbud, utviklet sammen med fagbevegelsen og NHO. Og det har gitt mange resultater allerede etter 2 år. Hva dere kaller modellen, det er meg likegyldig. Jeg har hørt mange navn her. Det er innholdet og oppfølgingen som betyr noe. Men bare ikke kom og si at det ikke er mulig. Eller prøv å la være å gjøre det. For da blir jeg skuffet. For det er mulig. Det er fullt mulig, selv om mange jurister og andre problematiserer masse rundt det. Og jeg har tenkt, kjære landsmøte, er det en ting jeg godt kan stå skolerett for i Brussel eller hvor det er, så er det for disse viktige poengene og for arbeidstakernes rettigheter. Så kjære landsmøte, jeg håper dere går hjem alle sammen etter det møtet her i dag og gjør det samme som vi har gjort i Skien. Kall det hva dere vil. Først da vil rekrutteringen øke, tror jeg, og vi vil få gode bedrifter hvor ungdommen vår har lyst til å jobbe. Takk.